Hei, jeg heter Eirin, og jeg er andreårslærling som prosessoperatør her på Mongstad. Jobben min, den er veldig varierende, og det er det jeg liker så godt med å være prosessoperatør. Vi er med på å starte og stoppe anlegg, og vi skal ha overvåkning av anlegget. Se til at alt går som det skal, og at alle kompressorer og pumper for eksempel fungerer sånn som de skal gjøre. Jeg hadde jo pratet med en som var pensjonist. Han jobbet i 45 år, og hver dag var ulik. Han lærte noe nytt hver eneste dag, så det er veldig variert. Jeg var jo 17 år jeg flyttet hjemmefra. Det var tidlig, men det gikk helt fint. Jeg kjente jo ingen jeg flyttet hit heller, så det går fort. Jeg får lov til å være med på alt det spennende vi gjør nå med olje og gass og hydrogenproduksjon for eksempel. At vi forsker på nye løsninger og får være med på den overgangen. Noe jeg synes det er utrolig gøy og lærerikt. Trivelige folk overalt, uansett hvor jeg går, så det er det som overrasket meg mest da når jeg kom hit. Hvor imøtekommende folk var, og hvor mye jeg lærer. Det er helt sinnssykt mye jeg lærer. Også, ja, jeg føler det gir mening da, det jeg driver med og sånne ting. Og muligheten videre er såpass store, så jeg anker et sekund på at jeg søker meg over hit.